Velkommen til Sole videregående. Vi er en videregående skole som ligger i Åsnes og Våler kommune. Vi har tre undervisningssteder. Det er i Våler, på Flisa og her på Sønsterud. Vi er en skole som har et bredt tilbud med både studieforberedende og yrkesfaglig utdanning. Her på Sønsterud så har vi naturbruk med skogbruk, hvor vi har lærere som er gode på digital kompetanse og bruker det i undervisningen. Her på Sønsterud driver vi opplæring av skogsmaskinførere. Utdanningen starter på VG1 naturbruk, og deretter går elevene på VG2 skogbruk. Så går elevene ut i bedrift i 2 år som lærlinger. Formålet med utdanningen er å skape yrkesutøvere og maskinførere på denne type skogsmaskinen som jeg har bak meg her. I løpet av filmen så vil du se ulike undervisningssekvenser som elever er inne i, både teoretiske og praktiske øvelser. I skogbruksutdanningen her på Sole videregående Sønsterud så har vi mange elever og få maskiner og ganske få lærertimer. Det gjør jo at hver enkelt lærertime blir veldig verdifull, og for å utnytte tida vi lærere har med elever best mulig, så har vi begynt å bruke droner og GoPro-kameraer til å filme elever mens de er i aksjon i skogsmaskinen. Da kan vi filme elever ifra oven og følge med på flere maskiner samtidig. Og vi har også et kamera i hver maskin som vi kan se på hver enkelt elev. Disse filmklippene kan vi da senere bruke til å vurdere eleven og finne forbedringspotensial. Og i tillegg så får elever tilgang til sine egne filmklipp, der de da kan se på filmen og luke ut sine egne feil og finne sine egne forbedringer. Vi har veldig god erfaring her med å bruke film og la elever vurdere seg selv på bakgrunn av de filmklippene de ser. Og det gir veldig god læring. Det har blitt filmet med GoPro-kamera i maskinen, enten om du har kamera på huet eller om det er montert bak i maskinen. Hvor du da får tilbakemelding på kjøringen din og ting du kan bli bedre på. Simulatorlaben vår, og her har vi 4 stykk simulatorer som vi bedriver undervisning på i og med. Fordelen vi har når vi har undervisning på så mange simulatorer av en så god art som det her, de er mange. En ting er spaktrening og knapptrening. En annen ting er det at en lærer seg å kjenne datoren som sitter i maskinen. Men det som er veldig ålreit for vår del med de type simulatorer vi har, og derfor vi har valgt å bruke disse her, det er at det er en programvare som følger med her, som har veldig god funksjonalitet på å gi tilbakemeldinger og ha fokus på læring. Pedagogisk godt arbeidsverktøy for oss lærere. Har vi på simulatorrommet, her foregår det mye terping på krankjøring og stokkhantering for å få mye bedre flyt i kjøringen. Det er det som skal til for å bli en god maskinfører.